Här har vi Thomas Paine med et skjevt, litt skjelmsk smil, kunne vi kanskje si. En litt annen variant av The Smile of Reason. Portrettet riktig nok malt i 1880, men sannsynligvis basert på portretter fra Paines egen samtid. Thomas Paine var opprinnelig engelsk og levde et svært omflakkende liv, pendlet mellom England, Amerika og Frankrike. Vi kunne kanskje karakterisere ham som en slags eventyrer, en adventurer, og fremstår som sådan som en av opplysningstidens mest fascinerende skikkelser. Han hadde ikke veldig mye formell utdannelse, gikk i lære som korsettmaker, noe han følte han ikke hadde så veldig talent for. Reiste til sjøs, havnet i Amerika, skrev en pamflett, altså en liten polemisk tekst som han kalte Common Sense, som under konflikten mellom England og det som fortsatt var de engelske koloniene i Amerika, fikk en særdeles stor lesekrets, og i kraft av sin utbredelse fikk denne teksten en så viktig politisk funksjon at mange hevder at den amerikanske revolusjonen ikke hadde funnet sted hvis denne teksten ikke hadde blitt publisert. Derigjennom så fikk Paine en slags heltestatus i den nasjonen som fremstod som USA etter revolusjonen, men dette var en status som han i stor grad mistet etter at han publiserte det skriftet vi nå skal se litt ramt på, The Age of Reason, på 1790-tallet, etter at han hadde oppholdt seg i Frankrike gjennom noen år, under revolusjonsperioden, der han til og med ble innvilget æresborgerskap og valgt inn i nasjonalforsamlingen, selv om han ikke kunne fransk. Men grunnen til at Paine mistet sin heltestatus i USA etter publiseringen av The Age of Reason, var rett og slett at dette skriftet argumenterer for en slik rasjonell deisme som vi kjenner fra blant annet Voltaire. En deisme som ligger svært langt unna den religiøse holdningen som fantes i den amerikanske befolkningen, som for en stor del bestod av personer som i kraft av sin tilhørighet til diverse kirkesamfunn og sekter hadde hatt til dels vanskelige kår i Europa, og derfor reiste fra den gamle til den nye verden. Da går vi snart inn i denne teksten her, for å se om vi lar oss provosere like mye som man gjorde i USA på 1790-tallet. Det hører for øvrig med til historien at Paine på 1770-tallet hadde publisert en tekst om slaveri, tekst nummer 36 her, en tekst som i alle fall ble tillagt Paine, som ble publisert anonymt riktig nok, en tekst hvor han argumenterer sterkt mot slaveri, noe som også falt mange amerikanere tungt for brystet. Og under bolken politisk teori er han også representert med denne teksten Common Sense, som gjorde at han i første omgang ble hyllet som en amerikansk helt, etter den amerikanske revolusjonen. Så Paine er altså en av gjengangerne på pensum, på samme måte som Voltaire og Rousseau. D'Holbach, som vi så på nettopp, og La Mettrie, er på sin side begge representert bare med én tekst hver. Men da går vi over til Thomas Paines The Age of Reason, fornuftens tidsalder. Her har vi The Age of Reason. Vi kan se at han innledningsvis hevder å ha gått svanger med en slik tekst om religion i lang tid, ikke minst på bakgrunn av de erfaringene som man har med seg fra den franske revolusjonen, slik det står i det nederste avsnittet som er uthevet her, som man skriver: The circumstance that has now taken place in France, altså revolusjonen, of the total abolition of the whole national order of priesthood and of everything appertaining to compulsive systems of religion and compulsive articles of faith, has not only precipitated my intention, but rendered a work of this kind exceedingly necessary. Altså på bakgrunn av erfaringene fra revolusjonen, så har Paine funnet det helt maktpåliggende, helt nødvendig, å tenke igjennom hva religion er og hvilken funksjon religion skal ha i samfunnslivet. I Frankrike så gikk det jo svært hardt utover kirken i revolusjonsårene. Jeg har en egen Wikipedia-artikkel om akkurat dette her, som heter Decristianization of France during the French Revolution, altså avkristningen av Frankrike gjennom den franske revolusjonen. Det er ofte diskutert om denne prosessen var styrt ovenfra, eller om dette var noe som kom fra folkedypet, eller om det var en kombinasjon, men uansett så var det en ganske radikal omligging av samfunnet, også på det religiøse området, hvor kirken ble fratatt privilegier og eiendommer. Så det var en prosess hvor de mest radikale av de revolusjonære syntes å ville kvitte seg med religion som sådan. Noen av de revolusjonære forsøkte riktig nok å innføre en slags religionssurrogat, en slags religionserstatning, hvor man til dels snakket om a cult of the supreme being eller cult of reason. Når man snakket om a cult of the supreme being, så var det i forlengelsen av den type deistisk tankegang som Voltaire og andre stod for. Også Thomas Paine, skal vi se. Man hadde en forestilling om et øverste vesen, en slags guddommelig intelligens,
som stod bak skaperverket, og som kunne æres ved hjelp av visse ritualer. Men dette var en kultus som ikke var bygget på et slik teologisk og dogmatisk grunnlag som man hadde innenfor den katolske kirken og andre kirkesamfunn. Så religionen i sine kjente former ble forsøkt avskaffet i løpet av revolusjonen. Og disse begivenhetene bevitnet Thomas Paine på nært hold da han oppholdt seg i Frankrike, og han ble altså inspirert av disse begivenhetene til å forfatte en tekst om religion, hvor han gir til beste sitt syn på hva religion er, og hvor han ender opp, helt klart, skal vi se, med en slik deistisk posisjon som jeg har snakket om flere ganger. Som det står her øverst, Frankrike er også et forbilde, det er hans inspirasjonskilde, og med utgangspunkt i det han har opplevd i Frankrike, så sier han som så at «I believe in one God and no more, and a hope for happiness beyond this life. I believe in the equality of man, and I believe that religious duties consist in doing justice, loving mercy, and endeavoring to make our fellow creatures happy.» Dette er det minimumsgrunnlaget som Paines religiøse overbevisning hviler på. Og vi finner jo her et ekko av det som han skriver om i en annen berømt tekst, nemlig Rights of Man. Den ble publisert i 1791, og dette var et tilsvar til Edmund Burke, som i 1790 hadde publisert sin revolusjonskritiske bok Reflections on the Revolution in France, som snart ble en av de viktigste tekstene man forholdt seg til når man diskuterte den franske revolusjonen. The Rights of Man er et forsvar for menneskerettighetene, det at alle i kraft av å være født som mennesker har med seg et sett av naturlige rettigheter, at man fra naturens hånd er gitt noen uavvendelige menneskeretter, så å si. Dette er jo noe som inngår i den franske menneskerettighetserklæringen, og som også utgjør et helt vesentlig grunnlag for den amerikanske uavhengighetserklæringen fra 1776, hvor man blant annet finner følgende berømte formulering. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their Creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. Og som sagt, et ekko av dette finner vi her innledningsvis i det som fremstår som Thomas Paines troserklæring, så å si. Han distanserer seg altså, på samme måte som Voltaire, fra alle mulige spesifikke kirkesamfunn, og fra det institusjonaliserte religionsvesen som sådan, som han skriver her. I do not believe in the creed professed by the Jewish Church, by the Roman Church, by the Greek Church, by the Turkish Church, by the Protestant Church, nor by any church that I know of. My own mind is my own church. Han slutter seg ikke til hverken katolisismen, den ortodoxe kirken, protestantene, muslimene, eller den jødiske religionen. Det er altså his own mind som her er utgangspunkt, og hva er det han finner der? Jo, det er selvfølgelig fornuften. Så her er det snakk om å bygge en religion som er basert på fornuft og ikke på tro, som, hvis det er snakk om religiøs tro, for Paine og mange andre opplysningstenkere, nærmest blir sammenfallende med overtro. Og hvis vi går litt lenger ned i teksten, så ser vi at han refererer til sin berømte pamflett Common Sense, som altså ble et grunnlag for den politiske revolusjonen i Amerika, men han skriver altså at han også i forlengelsen av dette så for seg en religiøs revolusjon. En religiøs revolusjon som ville føre til at man fikk renset bort alt mulig mytologisk slag som fornuften ikke kunne akseptere. Slik på da vil det stå igjen med, som han skriver her, «The pure, unmixed and unadulterated belief of one God and no more», slik det øverste avsnittet på denne siden avsluttes. Og så er det at han går videre med det som i realiteten blir hans hovedprosjekt i denne teksten, hvor han nærmest foregriper den type avmytologisering av religionen, som vi kjenner fra 1900-tallet fremover, særlig knyttet til teologen Rudolf Bultmann, som ville forsøke å se bakenfor den historisk betingede mytologiske forestillingsverden, som han også finner i Bibelen. Vi skal snart se at vi ser konturen av et lignende prosjekt hos Thomas Paine, innenfor rammene av et angrep på revealed religion, altså åpenbaringsreligion, som han gjerne setter opp imot natural religion, altså naturlig religion. Og naturlig religion vil si den form for deisme, som vokser ut av en slik beundring for den storslagende naturen, for det overveldende skaperverket som vi finner for så vidt både hos Voltaire og Rousseau og mange andre. Mens revealed religion, åpenbaringsreligion, det er altså religion som er basert på skrifter, hvor en guddommelig instans hevdes å åpenbare seg for menneskene. Men det er jo flere slike konkurrerende åpenbaringsreligioner. Både kristendom, jødedom og islam er åpenbaringsregioner. Og innenfor disse regionene, for eksempel innenfor kristendommen, så har man ulike måter å forholde seg til disse skriftene på, hvor det guddommelige hevdes å åpenbare seg. Derav konflikten for eksempel mellom katolikker og protestanter.
som det står her. Every national church or religion has established itself by pretending some special mission from God. Og så videre, den siste passasjen som utøvet. Each of those churches show certain books which they call revelation of the word of God. The Jews say that their word of God was given by God to Moses face to face. The Christians say that their word of God came by divine inspiration. And the Turks, also muslimene, say that their word of God, the Koran, was brought by an angel from heaven. Hvordan skal man avgjøre hvem som har den rette åpenbaringen her? Det blir jo selvfølgelig et problem. Det å snakke om åpenbaring i utgangspunktet svært problematisk, mener Thomas Paine, som han skriver her. It is a contradiction in terms and ideas to call anything a revelation that comes to us at second hand, either verbally or in writing. Revelation is necessarily limited to the first communication. After this, it is only an account of something which that person says was a revelation made to him. Åpenbaring noe som skjer som en singulær hendelse, som en enkelthendelse der og da, som for eksempel av de 10 budene ble åpenbart for Moses på steintavlene. Men etter disse åpenbaringshendelsene, så må man basere seg på second-hand-beretninger. Som det står videre her, When Moses told the children of Israel that he received the 2 tables of commandments from the hand of God, they were not obliged to believe him, because they had no other authority for it than his telling them so. And I have no other authority for it than some historian telling me so. The commandments carry no internal evidence of divinity with them. They contain some good moral precepts, such as any man qualified to be a lawgiver or a legislator could produce himself without having recourse to supernatural intervention. Så åpenbaringer altså basert på at den som hevder å ha fått en åpenbaring, har autoritet nok til å få andre overbevist om at vedkommende har hatt en åpenbaringserfaring. Som Paine her skriver, det ingenting i de 10 bud i seg selv som tilser at dette kommer direkte fra en guddommelig kilde. Alle fornuftige mennesker vil kunne innse hensiktsmessigheten i de lovene som inngår i de 10 bud. Og så går han videre med et eksempel fra det Nye Testamentet, hvor han refererer til omfru Maria, som ifølge beretningen, slik det står her, was with child without any cohabitation with a man. Men videre, i den siste utøvde passasjen, Neither Joseph nor Mary wrote any such matter themselves. It is only reported by others that they said so. It is hearsay upon hearsay, and I do not choose to rest my belief upon such evidence. Så jomfrufødselen rett og slett basert på løse rykter, kunne vi si litt respektløst, utenfor Thomas Paine. Og så det at man henter opp et poeng som på mange måter foregriper den avmytologiseringsteologien som vi finner hos Bultmann, som sagt. Bultmann ser helt klart at de bibliske berettningene vokser ut av en mytologisk forestillingsverden som eksisterte i Jesus samtid, og det en slik forestillingsverden også Paine her refererer til, som et grunnlag for at beretningen om Jesus kunne fremstå som troverdige og som noe som mange etter hvert sluttet seg til etter Jesu død. Som det står videre, It is, however, not difficult to account for the credit that was given to the story of Jesus Christ being the Son of God. He was born at a time when the heathen mythology had still some fashion and repute in the world, and that mythology had prepared the people for the belief of such a story. Almost all the extraordinary men that lived under the heathen mythology were reputed to be the sons of some other gods. Menneskelige skikkelser som hadde guddommelig opphav, var jo både den greske og den romerske mytologien oppfylt av, så dette var ikke noe nytt. Og nettopp dette skapte altså en grobunn for at man også kunne tro på Jesus som Guds sønn. Og så går han her videre på samme resonemang, på en måte som helt opplagt har blitt sett på som ganske respektløs i samtiden, noe som gjorde altså at han ble svært uglesett i USA etter publikasjonen av dette skriftet, The Age of Reason. Han skriver, It is curious to observe how the theory of what is called the Christian Church sprang out of the tale of the heathen mythology. Den kristne tro og kirke som direkte forlengelse av den hedenske mytologien. A direct incorporation took place, in the first instance, by making the reputed founder to be celestially begotten. At Kristus hadde et guddommelig opphav var altså en forestilling man overtok direkte fra den tidens mytologiske forestillingsverden. The trinity of gods that then followed was no other than a reduction of the former plurality, which was about 20,000 or 30,000. Så læren om treenigheten anser Paine som en slags reduksjon av det mangfoldet av guder
som man hadde innenfor den hedenske mytologien, men likevel noe som springer ut av dette. Men samtidig så ble den tidligere polyteismen, altså det at man hadde mange guder, bevart i en mer mangfoldig form innenfor det helgenvesenet som vokste frem, som det står her. The statue of Mary succeeded the statue of Diana of Ephesus. The deification of heroes changed into the canonization of saints. The mythologists had gods for everything. The Christian mythologists had saints for everything. Og her snakker han altså direkte om Christian mythologists, kristne mytemakere, så å si. Så det er ganske forståelig at dette her ikke var noe som falt i smak hos mange av de dypt religiøse amerikanerne, som i kraft av å være medlem av diverse sekter som hadde blitt uglesett i Europa, hadde funnet et religiøst frirom i Amerika. Men Thomas Paine kritiserer ikke mennesket Kristus, som det står her, «He was a virtuous and an amiable man». Men som det står i den neste uthevde passasjen her, ingenting av det som står i det Nye Testamentet er ført i pennen av Jesus selv. Så her må vi stole på de som har skrevet ned beretningen om Jesus. Men det er altså, som det står her, «a small number of persons». Og resten av menneskeheten er altså «called upon to believe it», som den øverste av disse to uthevde passasjene avsluttes. Men hva er så alternativet til dette? Paine har jo nå holdt seg ganske kritisk modus en stund og forsøkt å kritisere eksisterende religion. Men har han så noe alternativ? Kan han gå over i konstruktiv modus, for å si det slik? Ja, det kan han. Som det står i den nederste av de uthevde passasjene. «Are we to have no word of God? No revelation?» «I answer yes, there is a word of God. There is a revelation.» Det er en åpenbaring, men ikke i form av religiøse skrifter. Nei, åpenbaringen finner vi i skaperverk i naturen. «The word of God is the creation we behold, and it is in this word which no human invention can counterfeit or alter that God speaketh universally to man.» Så Gud taler til alle mennesker direkte gjennom skaperverket. Så her får vi en slik deisme, som vi også fant hos Rousseau i dette utdraget fra Emile, som er kjent som trosbekjennelsen til en prest fra Savoyen, som dere husker. Og Paine bruker her termen språk og ord, language og word, metaforisk, når han sier at skaperen, det guddommelige, taler til oss i et universelt språk gjennom sitt skaperverk, gjennom naturens storhet, som det står øverst. «It is only in the creation that all our ideas and conceptions of a word of God can unite. The creation speaketh a universal language independently of human speech or human languages.» Og dette er alt vi trenger å vite. Det er altså ved å betrakte og beundre skaperverket at vi får kunnskap om Gud, og det er kun denne kunnskapen vi trenger. Som det står, «It preaches to all nations and to all worlds, and this word of God reveals to man all that is necessary for man to know of God.» Det er altså naturens og skaperverkets storhet som ligger til grunn for vår forestilling om det guddommelige. Og noe mer enn dette trenger vi ikke. «Do we want to contemplate his power? We see it in the immensity of the creation. Do we want to contemplate his wisdom? We see it in the unchangeable order by which the incomprehensible whole is governed.» Så det hele koker i realiteten ned til at det er en guddommelig intelligens med en uendelig kraft, så å si, som står bak skaperverket. Så her, rett og slett, ender Paine opp med det aristoteliske begrepet om den første beveger, om en instans som har satt det hele i gang, som det står her. «The only idea man can affix to the name of God is that of a first cause, the cause of all things.» Og klart, da er det ikke veldig mye igjen av den institusjonaliserte religionen, med alle sine dogmer, med alle sine kirkesamfunn, med alle sine ulike former for kultus og liturgi. Ved å bruke sin fornuft, så vil man innse at det man trenger er egentlig bare en slik minimumsreligion, hvor Gud fremstår som «a first cause», som den første beveger, som den mektige årsak bak dette overveldende skaperverket, som samtidig er en gjenspeiling av skaperen. Og så avslutter Paine i kjent stil med en ganske respektløs formulering her. Siste avsnitt. «It is only by the exercise of reason that man can discover God.» Det er jo helt på linje med hva andre opplysningstenkere, som for eksempel Voltaire, hevder. «Deistenes Gud fremstår først og fremst som en slags universell fornuft.» Men så fortsetter Paine. «Take away that reason, and he would be incapable of understanding anything. And in that case, it would be just as consistent to read even the book called the Bible to a horse as to a man.»
Hvis mennesken ikke tar i bruk sin iboende fornuft, så vil de aldri kunne forstå hva Gud egentlig er. Da vil det være utlevert til den type mytologiske forestillinger og fortellinger som alle religiøse skrifter er oppfylt av. Og da vil man heller ikke kunne hente ut den visdom som tross alt ligger i Bibelen bakenfor de mytologiske forestillingene. Da fremstår man som like ufornuftig og uintelligent som en hest. Så her, i denne avsluttende passasjen, slår Paine igjen til med en slik type polemisk og respektløs skrivemåte, som vi også finner i Common Sense. Men denne gangen er det rettet mot religionen, herunder den kristne religionen, og ikke mot den engelske kongemakten, slik det var i Common Sense. Og en slik raljering med religionen blir ikke akseptert av alle de amerikanerne som tidligere hadde ansett Thomas Paine nærmest som en nasjonal helt. Så han ender sitt liv i Amerika som en ganske isolert mann. Men han har også skrevet sitt navn inn i historien gjennom flere temmelig fargerike tekster, hvorav vi som sagt går inn i tre av disse tekstene i dette idéhistorieemnet. Da går vi fra engelskmannen Thomas Paine til skotten David Hume, den mest berømte engelskspråklige filosofen på 1700-tallet, i alle fall i ettertid, men han var også en svært betydelig skikkelse i sin samtid. Han er, som Paine, representert med tre tekster på pensum. Det er den som vi nå skal se på, som handler om religion, pensumtekst nummer 46, som i realiteten er to små utdrag fra to av Humes tekster som handler om religion. Så har vi ham altså også i den siste bolken, et klassisk essay om smak, of the standard of taste, tekst nummer 55. Og samtidig får vi et litt innblikk i det han sannsynligvis er aller mest kjent for, nemlig sin kunnskapsteori og hans analyse av årsaksbegrepet. Når det gjelder Humes syn på religion, hersker det en viss uenighet om hva slags posisjon han egentlig hadde, om han selv var religiøs eller ikke, eller om han var ateist. Vi har jo så langt i denne forelesningen møtt på to helt eksplisitte ateister, nemlig Lametri og Dolbach, før vi gikk over til Thomas Paine, som fremstår med en deistisk posisjon, samtidig som han kritiserer mye av den mytologiske forestillingsverdenen som kristendommen og andre institusjonaliserte religioner er innhyllet i, hvor de inngår en tro på det man vil kunne kalle overnaturlige fenomener, fenomener som i religiøse sammenhenger ofte oppfattes som mirakler. Og han nevner jomfrufødselen som et eksempel på en slik overnaturlig hendelse. Uansett hvordan Hume måtte ha forholdt seg til religion rent privat, uansett hva slags religiøs overbevisning han måtte ha hatt i sitt stille indre, så er han blant annet kjent for å ha skrevet et essay hvor han problematiserer selve mirakelbegrepet. Før vi skal kikke litt på den teksten, så kan dere bare legge merke til at i det lille utdraget av Wikipedia-artikkelen om Hume som dere nå har foran dere, så nevnes det mot slutten at ting kan tyde på at Hume slutter seg til en form for deistisk posisjon av han også, om enn med en slik skepsis som gjennomsyrer hele hans tenkning. Som det står her med referanse til David O'Connor, så kan Humes holdning i det religiøse, i alle fall mot slutten av hans forfatterskap, anses som weakly deistic, altså som en svak deistisk posisjon. Og det er for så vidt noe som stemmer overens med det vi kan lese i det andre tekstutdraget som finnes i den pensumteksten vi nå går inn i, nemlig denne her. Som det står her i ingressen, så er det første utdraget hentet fra Essays and Treatises on Several Subjects fra 1768, og det andre tekstutdraget fra et betydelig mer omfattende verk som heter The Natural History of Religion. Humes kanskje mest kjente religionsfilosofiske verk, Dialogues on Natural Religion, har vi ikke på pensum her, men disse dialogene leses som regel som en problematisering av det som kalles The Argument from Design, altså en problematisering av det som også blir kalt et teleologisk gudsbevis, som i realiteten er det deistene bygger på. I det de fremstiller naturen som et ordnet system, hvor alt henger sammen på en harmonisk og formålstjenlig måte. Så i disse dialogene, Dialogues on Natural Religion, problematiserer altså Hume det teoretiske grunnlaget for en slik deistisk posisjon, som han muligens selv slutter seg til på sitt skeptiske, tvilende vis. Men la oss først se på dette essayet, som tar for seg mirakelbegrepet og problematiserer dette.
Og allerede her i første setningen så kaster han frem sitt hovedpoeng. Det han skriver. A miracle is a violation of the laws of nature, and as a firm and unalterable experience has established these laws, the proof against a miracle from the very nature of the fact is as entire as any argument from experience can possibly be imagined. Et mirakel fremstår nesten som a contradiction in terms, fordi det bryter med naturlovene, og naturlovene fremstår nettopp som naturlover, fordi de synes å være bekreftet gjennom gjentatt erfaring, og dermed basert på et helt annet bevismateriale enn mirakler, som i realiteten enkelthendelser, som bryter med den type gjentatt erfaringer som naturloven basert på. Så dette han går litt videre på i denne passasjen her, hvor han bruker betegnelsen proof, som han skriver, as a uniform experience, altså gjentatt erfaring, en erfaring som alltid bekrefter seg selv, as a uniform experience amounts to a proof, there is here a direct and full proof from the nature of the fact against the existence of any miracle, nor can such a proof be destroyed or the miracle rendered credible, but by an opposite proof which is superior. Bevisbyrden ligger altså fullt og helt på det vi kan kalle mirakelenes talsmenn og talskvinner, og Hume etterlyser altså, rett og slett, fra disse et sett av bevis som så overbevisende, for å si det slik, at de bevisene som naturlovene hviler på blir annullert, men at det mulig å hoste opp slike bevis for hendelser som avviker radikalt fra naturlovene, det holder egentlig Hume for usannsynlig. I parentesbemerket så kan vi nevne at Hume i sin erkjennelsesteori, når han analyserer årsaksbegrepet og problematiserer dette begrepet ved å si at det hviler på induksjon, altså en form for generalisering, og at all induksjon i realiteten basert på vane og ikke medfører nødvendighet, så bidrar han i realiteten selv til å problematisere grunnlaget for de naturlovene som han her bruker for å problematisere mirakelbegrepet. Dette er kanskje ikke en direkte inkonsistens hos Hume, kanskje det heller fremviser en slags konsistent skepsis. Hume går inn på forskjellige områder og problematiserer ulike begreper ut fra nettopp en slik skeptisk holdning. Samtidig som han lar vanen redde ham ut av en slik teoretisk skepsis i dagliglivet, altså hans skeptiske virksomhet innenfor filosofien, først og fremst en slags teoretisk øvelse, som ikke trenger å få så store konsekvenser for hvordan man fører sitt daglige liv. Vi kan ikke gå rundt hele tiden og tvile på at verden henger sammen i dag, omtrent på samme måte som den hang sammen i går, selv om vi baserer det på induksjon, en form for generalisering, som logisk sett ikke medfører nødvendighet. Men en slik skeptisk holdning kan vi altså ikke ta med oss inn i dagliglivet. Så derfor det ofte vanskelig å vite hva som Humes egentlige posisjon, egentlige holdning, innerst inne, hvis det finnes noe slikt, til de ulike spørsmålene han tematiserer, og de ulike begrepene han problematiserer. Men når det gjelder mirakelbegrepet, så synes han å være mer kategorisk enn det han pleier, blant annet i det han trekker frem dette begrepet om naturlover, og bruker det på en ganske absolutt måte. I resten av dette utdraget så forsøker Hume å påvise at det nettopp ikke finnes mirakler som basert på evidens, mirakler som fremstår som overbevisende ut fra den bevismengden de hviler på. For det første, skriver Hume, og her dukker også opplysningstenkernes elitisme opp igjen. Hume en av de som målbærer denne elitismen på den tydeligste og ofte mest elegante måten, selv om hans arroganse av og til kan tippe over i det noe irriterende og i overkant selvsikre, særlig i de skriftene han skriver i yngre dager. For det første altså, skriver han, there's not to be found in all history any miracle attested by a sufficient number of men of such unquestioned good sense, education and learning as to secure us against all delusion in themselves. Det så å si ikke alle som har talerett når det gjelder mirakler. Det kun personer med such unquestioned good sense, education and learning as to secure us against all delusion in themselves. Det kun de lærde eliter som gis autoritet til å kunne si noe fornuftig om mirakler, og siden de så fornuftige, så vil de nok, som Hume selv, avvise eksistensen av mirakler i utgangspunktet. Så går Hume over til et annet punkt, secondly, som han skriver. Og her refererer han da interessant nok først til noe som han skriver om i sin erkjennelsesteori, som jeg allerede har vært inne på, at vi i det daglige som regel vil forutsette, som det står her,
that the objects of which we have no experience resemble those of which we have, that what we have found to be most usual is always most probable. Altså at vi baserer våre forventninger på vår tidligere erfaring, naturlig nok, vil de fleste si, eller det som vi mange steder kaller vane. Det at vi gjør dette har til syvende og sist ikke noe absolutt rasjonelt fundament. Det det Hume skriver om i sin analyse av årsaksbegrepet. Men likevel rent psykologisk så vi avhengig av å ha et verdensbilde som tilsier at tingene henger sammen på en noenlunde gjenkjennelig måte. Men av og til så trer vi ut av disse vanemessige forestillingene, som Hume skriver her. But though, in proceeding by this rule, we readily reject any fact which is unusual and incredible in an ordinary degree, yet, in advancing farther, the mind observes not always the same rule, but when anything is affirmed utterly absurd and miraculous, it rather the more readily admits of such a fact, upon account of that very circumstance which ought to destroy all its authority. The passion of surprise and wonder arising from miracles, being in an agreeable motion, gives a sensible tendency towards the belief of those events from which it is derived. Hvis vi møter erfaringer som synes å avvike unormalt sterkt fra det vi er vant til å oppleve, da blir våre vanemessige forestillinger satt ut av spill, så å si, og vi blir tatt av fascinasjonen for det uvanlige. Vi blir tatt av the passion of surprise and wonder, som Hume formulerer det. For det også noe som ligger i oss. En ting at vi søker orden i virkeligheten, og derfor forsøker å bygge oss opp et sammenhengende verdensbilde på bakgrunn av et sett erfaringer som vi gjerne knytter sammen, som Hume sier, ved hjelp av vanemessige forventninger. Men samtidig har vi altså av og til behov for å tre ut av dette og oppleve noe ekstraordinært, noe som løfter oss ut av hverdagen, og gå inn i noen psykologisk overskridende opplevelser. Og det her miraklene kommer inn og virker så fascinerende nettopp fordi de har denne overskridende effekten. Som Hume skriver i den nederste passasjen som uthevet, «With what greediness are the miraculous accounts of travelers received, the descriptions of sea and land monsters, the relations of wonderful adventures, strange men and uncouth manners. But if the spirit of religion join itself to the love of wonder, there is an end of common sense, and human testimony in these circumstances loses all pretensions to authority.» Når overskridende, uvanlige begivenheter gjøres til tegn på noe guddommelig, altså if the spirit of religion join itself to the love of wonder, da tar man fort fullstendig farvel med fornuften. There is an end of common sense. Og det som da måtte komme opp av beretninger om slike mirakuløse hendelser, mister enhver troverdighet. Loses all pretensions to authority. Og dette belegger Hume gjennom en henvisning til historien. Han hevder at det er en rekke falske mirakler og profetier som har blitt avslørt opp gjennom tidene, i alle fall som alle fornuftige mennesker innser bare er humbug. Men det at så mange likevel har gått på limpinnen, skriver Hume, proves sufficiently the strong propensity of mankind to the extraordinary and the marvelous. Man vil så inderlig gjerne tro på det overskridende, på det ekstraordinære, på det underfulle og mirakuløse. Og ikke minst, the pleasure of telling a piece of news so interesting, of propagating it, and of being the first reporters of it spreads the intelligence. Alle vil gjerne være først ute med å fortelle nyheten om slike mirakuløse begivenheter, og da er det også fort slik at en fjær blir til fem høns, og så videre. Og så da igjen trekker Hume frem som tredje punkt det vi kan kalle et elitistisk argument, nemlig thirdly, it forms a strong presumption against all supernatural and miraculous relations that they are observed chiefly to abound among ignorant and barbarous nations. Mirakler, påståtte mirakler, er noe man først og fremst kan observere among ignorant and barbarous nations, altså blant de udannede og uutdannede. De opplyste elitene, som Hume selv åpenbart mener å tilhøre, og det har han for så vidt rett i, vil innse at forestillingen om mirakler ikke har noen forankring i virkeligheten, fordi virkeligheten styres av naturlover, som er så godt verifisert, at et mirakel, som per definisjon er et brudd på en naturlov, ikke vil kunne aksepteres som en troverdig hendelse. Dette er i realiteten en forutsetning som Hume legger til grunn for hele sin analyse av mirakelbegrepet, en analyse som egentlig bare tar form av en systematisk gjennomgang av de argumentene som undergraver selve mirakelbegrepet.
Så går vi over til det lille utdraget fra den andre av de to tekstene, som føyd sammen i denne antologiteksten hos Kramnik. Vi går også inn i boken med titelen The Natural History of Religion, religionens naturhistorie. Selve titelen antyder jo her et problematiserende perspektiv på religionsfenomenet, at religionen ikke er noe gudegitt, altså at religionen ikke er noe som åpenbart oss fra en guddommelig instans, og i den forstand så møter vi her et perspektiv som minner om det vi fant i teksten til Thomas Paine, som jo representerte en kritikk av revealed religion, av åpenbaringsreligion. Hume ser på religion som et historisk fenomen, og når han kaller det natural history, så har det sammenheng med at han knytter religionsfenomenet i dets ulike historiske skikkelser til menneskenaturen. Så religion er et naturlig fenomen i den forstand at det springer ut av menneskenaturen. Og det er langt på vei et religionspsykologisk perspektiv som dermed Hume anlegger, som foregriper blant annet Sigmund Freuds analyse av religion, altså det som psykoanalysens grunnlegger skrev om religion, blant annet i teksten Ubehaget i kulturen, som vi skal lese litt grann av på modernitetsemnet. Men spørsmålet blir jo da om religion er et rent psykologisk fenomen. Er det noe som kun kan forklares med henvisning til menneskenaturen? Eller er det slik at religiøse fenomener, religiøse begreper, menneskets religiøse behov, svarer på noe reelt guddommelig? Og akkurat i dette tekstutdraget så ser Hume ut til å ende opp med en slags deistisk posisjon, med henvisning til naturens forbløffende harmoni, hvor alt synes å henge sammen på en formålstjenlig måte. La oss nå gå inn i selve teksten. Den første formuleringen som møter oss i dette utdraget ser slik ut. We are placed in this world as in a great theater, where the true springs and causes of every event are entirely concealed from us. Virkeligheten fremstår som en teaterscene, hvor vi ikke klarer å finne nøkkelen til regien, så å si. De sanne, de reelle drivkreftene og årsakene til det som møter oss på denne scenen, det som møter oss i virkeligheten, forblir ukjente for oss. De er skjult for oss. Vi har riktignok noen forestillinger om hvorfor ting skjer, men Hume har jo selv i sin erkjennelseshistori problematisert selve årsaksbegrepet. Dessuten sier man ofte at den nye naturvitenskapen, for eksempel med Newton, først og fremst er ute etter å beskrive hvordan virkeligheten fungerer, og da ved hjelp av et matematisk språk, uten å ha noen klare pretensjoner om å gripe de ultimate årsakene bak det som skjer. Altså at det er snakk om mer hvordan enn hvorfor. Og dette illustreres for så vidt av Newtons teori om gravitasjon. Newton klarte rent matematisk å beskrive hvordan gravitasjon fungerer, altså tyngdekraften, men han klarte ikke å gi noe tilfredsstillende svar på årsaken bak denne kraften, hvor denne kraften kommer fra. Mange hevdet at begrepet om tyngdekraft var et rent metafysisk, spekulativt begrep, fordi det forutsatte en kraft som kunne virke over lange distanser, uten noen fysiske kontaktpunkter. Så selv om naturvitenskapene hadde gjort veldige fremskritt fra renessansen og fremover, så var det mange, deriblant Hume, som mente at man ikke hadde fått noen klare begrep om de ultimate årsakene, de reelle drivkreftene, som er virksomme i naturen. Dette er altså et perspektiv som hos Hume er forankret i en form for filosofisk refleksjon, men akkurat på dette punktet så synes hans perspektiv å være sammenfallende med det som man kan finne hos folk flest, selv om det hos folk flest ikke har den samme intellektuelle forankring. Som han skriver her, These unknown causes then become the constant object of our hope and fear, and while the passions are kept in perpetual alarm by an anxious expectation of the events, the imagination is equally employed in forming ideas of those powers on which we have so entire dependence. Og i dette møte med alle gåtefulle hendelser og begivenheter i virkeligheten, i møte med dette, settes vår fantasi i sving, og tankene ledes lett i retning av den type krefter, skikkelser og guddommelige instanser som ulike religioner er oppfylt av. Men disse skikkelsene tillegges svært ofte egenskaper som vi kjenner fra vår egen virkelighet, som vi kjenner fra oss selv og våre medmennesker, og for øvrig fra våre omgivelser. Så derfor sier Hume, og derfor fremstår det guddommelige i menneskets bilde, og ikke omvendt, kunne vi nesten si med Hume. Det er altså mennesket som skaper Gud i sitt bilde, og ikke Gud som skaper menneske i sitt bilde.
Det synes i alle fall å være noe slikt Hume mener når han skriver følgende. There is an universal tendency among mankind to conceive all beings like themselves and to transfer to every object those qualities with which they are familiarly acquainted and of which they are intimately conscious. We find human faces in the moon, armies in the clouds, and, by a natural propensity, if not corrected by experience and reflection, ascribe malice or goodwill to everything that hurts or pleases us. Det er også snakk om en slags antropomorfisering av naturen og naturkreftene. Altså vi tillegger naturen og naturkreftene menneskelige egenskaper. Vi tilskriver naturfenomener og naturobjekter ondskap, eventuelt godhet. I mange sammenhenger snakker man også om animistiske religioner, altså religioner hvor man besjeler naturen, så å si. Tillegger naturen og naturobjekter sjelelige egenskaper. Og i noen sammenhenger så lar man alle disse ulike egenskapene samles i én guddommelig skikkelse, slik som i de monoteistiske religionene, kristendom, jødedom, islam. Og man får da en gud som fremstår med svært så gjenkjennelige menneskelige egenskaper, som Hume her skriver. We cast our eyes upwards and transferring, as is too usual, human passions and infirmities to the deity. Represent him as jealous and revengeful, capricious and partial, and in short, a wicked and foolish man in every respect, but his superior power and authority. Så her finner vi igjen noe som egentlig fremstår som en ganske respektløs beskrivelse av en slik gudeskikkelse man også finner i Bibelen. En respektløshet som vi altså gjenfinner i den teksten til Thomas Paine, som ble skrevet 30-40 år etter denne teksten som vi nå holder på med. Men så viser det seg da at Hume, akkurat som Paine, i hvert fall i denne teksten på dette punktet, havner opp med en deistisk posisjon, i det han, altså Hume, igjen inntar et slikt elitistisk perspektiv, la oss kalle det, som vi kan finne i mange av hans tekster, og også i mange andre opplysningstenkeres tekster som jeg har vært inne på, som han skriver her. It is natural that superstition should prevail everywhere in barbarous ages, and put men on the most earnest inquiry concerning those invisible powers who dispose of their happiness or misery. Ignorant of astronomy and the autonomy of plants and animals, and too little curious to observe the admirable adjustment of final causes, they remain still unacquainted with a first and a supreme creator, and with that infinitely perfect spirit who alone, by his almighty will, bestowed order on the whole frame of nature. Such a magnificent idea is too big for the narrow conceptions. Det er altså kun de lærde, de dannede og utdannede, som er i stand til å danne seg et begrep om a supreme creator, om that infinitely perfect spirit, altså om den type første beveger som Thomas Paine snakket om. Et slikt intellektuelt begrep om det guddommelige som en universell fornuft, en universell intelligens, som et prinsipp, mer enn en guddommelig skikkelse i egentlig forstand. Dette er altså en idé som er for stor, for avansert, til at den kan gripes av folk flest med deres narrow conceptions. For å kunne skjønne hva dette guddommelige prinsippet er, så må man i realiteten ha innsikt i, som Hume skriver, astronomy and the autonomy of plants and animals. Så Gud, som et ordnende intellektuelt prinsipp, er altså realiteten noe man kan møte i de nye naturvitenskapene. De nye naturvitenskapene bidrar til å fremvise Guds storhet. Det er ingen konflikt mellom vitenskap og religion, tvert imot, mener Hume. Men det er altså ikke den tradisjonelle institusjonaliserte religionen som er Humes utgangspunkt, så det er derfor kanskje bedre å si at det ikke er noen motsetning mellom vitenskap og troen på en guddommelig instans. Men de store masser, det som han her i den siste uthevde passasjen kaller «the uninstructed mankind», er ikke i stand til å heve seg opp på et slikt nivå hvor det guddommelige tar form av et intellektuelt prinsipp. Nei, som han skriver, «Thus every place is stored with a crowd of local deities, and thus polytheism has prevailed and still prevails among the greatest part of uninstructed mankind». Dette har vært og er hovedtendensen hvis man ser på religion gjennom historien, altså at man holder seg med flere guder, slik også Paine hevdet at katolisismen egentlig også bare viderefører en polytheisme i helgenvesenet. Og det er altså kun de dannede, utdannede,
den intellektuelle eliten som klarer å fri seg fra en slik forestillingsverden som ligger til grunn for alle tradisjonelle religioner, og samtidig heve seg opp på et nivå hvor man innser at det guddommelige, altså det som ligger under og styrer verden, så å si, er et intellektuelt, nærmest matematisk prinsipp. Men en slik tenkning er ikke noe som taler veldig sterkt til fantasien, og derfor er det heller ikke en tenkning som de store masser er veldig mottagelige for. Riktig nok kan man tenke seg at dette kan endre seg gjennom opplysning og utdannelse, men generelt synes ikke Hume å være blant de opplysningstenkerne som har altfor sterk tro på at folk flest skal kunne løftes ut av sin uvitenhet. Dette er kanskje noe paradoksalt, siden Hume jo forsøkte å være en konsekvent empirist, og empirismen som filosofisk posisjon tok jo utgangspunkt i at alle mennesker egentlig var født like, i den forstand at sinnet fremstod som blanke tavler. Og da skulle man jo i prinsippet kunne tenke seg at disse tavlene kunne fylles med så å si de samme instruksjonene, med samme lærdom, uavhengig av hvilken posisjon man var født inn i. Men en hel del andre filosofer med empiristisk legning gjør mye ut av nettopp dette poenget, slik som franskmann Helvet Jus. Og en tro på viktigheten av opplysning og utdannelse er jo noe vi har tatt med oss fra opplysningstiden og inn i det moderne samfunnet. Men akkurat Hume selv, som vi nå tar foreløpig farvel med, løftet ikke frem dette med allmenn dannelse og utdannelse som et hovedpoeng i sin tenkning. Han fremstår vel snarere som en av opplysningstidens mest eksplisitte elitister.